Dopingettliti i førjun veru munandi herst. Nekk fløyre røndir skulle tekast, og nå det 5 dopingettlisfolk i førjun, og ikke nøyet møyra av få ombud fra Antidoping Danmark til førja at gjøre hese røndir. Jarvin Falbæk Hansen, formar i Antidoping-nemnden i førjun, velkommen. Takk for det. Tid i ferden holdt vi at teka dopingrøndir i førjun som du selv standa 4, men hvordan nekk var året atlanen at teka? Ja, vi tar atlaner at teka løy 40 år. Og til østen til som vi tar gjørst underfærende år, kanskje det minne, men da har vi ikke hatt mulighet til å få selv ut som vi gjør nå. Da skulle vi ha hjelp nedifra. Men jeg ser mellom 40 år. Hvordan er det så skip? Hvordan velger det ut? Hva for uttrykk ta grønn for etter, og hva uttrykk ta følge de skulle ta dopinggrønn? Ja, altså først og fremst så det kanskje urvals uttrykksfølsene i fargen som man hikker mest etter. Og så hikker man kanskje også etter kanskje ukkeren som man kanskje helder og har vært nok snakk, kanskje blitt nok større knapplige. Da får vi også en tips om det en eller annen kanskje som man ildgrunn om. Og så det også vanlige stikkrønter som vi tar bare. Stikkprøver her som man får ut og teker av til vildarlin. Men altså folk som lovtak at døms av landsligen, håndbalte, fotbalte, svimning, øtland utdragene som de jo i øtland førrund, de som man tenker mest etter. Både fra åren, eller færre ditt bæra, og i høtlen, eller vøtlen, eller her som utdragene gang for seg? Vi bor ikke fra åren, det gjør vi ikke, og det eneste vi bor fra åren, det kanskje hattlavøren her på en som sted, og så at vi kunne tilrettelegge akkurat arbeidet. Det kan være at vi lykker gjøre vennjeren og klo hvis det til venjing, og det simpelthen for at ikke at ørepa vennjene som feltet, men han kan så ikke være inn og avverda sånne lykkere eller spillere at vi kommer. Men hva det iviskipa som ikke løyve til en utøvende folk at innteka? Ja, det øyelig imes. Først og fremst pleier vi å si at du skal finne selv vi hva det som du inntekker til en åper. Og hvis det noe som gjør det bedre for til at ikke, så til dømes, man kan si astmaspray, til dømes, hvis du ikke hever astma, så skal du heldig stege det. Men hvor kan dere teka til hvis man ikke hever astma? Ja, så nå har det vært et mål til dømes og idé her i Chris Fromm, til dømes under eldgrunna fyrir at det var tidlig astma, og nekv astma-spray. Og det en avvistak som man kan teka, men han har tidlig dobbelt så nekv. Og så er man eldgrunna at det simpelthen fyrir at det bedre enn hva tinner av, og det bøgnløsene ut. Hvor det tog at astma-spray kan ligne du påinna som kommer av at gjøre ekvisland utgjørt eller hva? Ja, og du orskar bedre, altså du klarer bedre anda, og du orskar faktisk bedre enn hva du velger orskar. Nå har ditt vært ute og gjørs nekra rønter, men hva sier vi gynnsje? Jeg halte at det er gynnsje rettelig vel, og orskerne jo øyelig vel nøkte vi at vi kommer, og de øyelig stolte av at de blir uttekner, tror jeg at ok, det så god, eller så god at det blir testet over. Og så det noe som halter til at det rettelig godt, også at vi viser oss til at det det eldgrunnet om, kanskje innenfor noen utsatte grønne, at dere gang fyrir seg, og tog vil jeg at jeg gjerne vil rønt seg noen av dem. Har vi noe rønt å være positiv? Nei, jeg tror ikke vi er positiv, og så kan man si om det godt eller ringt, men vi bor så, det teker cirka 6-8 veker og vi får svær, og akkurat først og rønte ble teknet for 4 veker siden, så vi finner svær på det her. Men hver avløyingen om et utøvende folk? Hva det tidlig for doping, eller tidlig akkurat evne som ikke løyve? Ja, det kan svinge øljene, altså til alt annet på hva det Det kan svinga fra en avværing, til dømes vi til at du ikke hever løyven i ordan
Det vil si at du ikke vil be om undantagsløyve til at teka et medisin som av dopinglistan. Det således at du kan godt teka evner som av dopinglistan, men det bare om du først løyve til det fra lakna. Og det for å kunne virke, du hever en sjuk. Hva det vanligaste som tittar var vi gjort för? Ja, det till dömes astmamedicin att det det visste inte jag kanske säga det. Så får det typiskt, hvis det är folk som inte är kan man säga övas och utsatta fall, så får det en liten avvägning om att få sig viset i rättlinan av man. Och så, hvis det inte finns det, så blir det kort en sak. Men hvordan vi alkohol og snus og dømes av røyke hasj? Hast det atter ui og sånn om sånne rundt? Hasj, det stender øyelig grøtt ui dopingrekken løsning her på det at du kan ikke under kapping så hasj forbøye og det nok så langt ui kroppen og kan suttjes nok så vel. Så det forbøye, men under vending da vil du ikke stømte for. Men bare under kapping, og det for jeg sendte et grønt signal om at tullige evner og utrotter har ikke skjema. Fyrir at utrotter folk skulle slippe undan at komme ut fyrir at det var tidlig okkur som det ikke skulle tidlig om det ganske helst vite av hva så har du noe på til deg? Ja, det at for jeg vel vet, altså vi har alltså in i hemmasyn så antidoping Danmark. Här kan du söka efter till medicin som du kanske tar. In i hemmasyn så hemon. Och här särskilt du beina vägen om till luft att ta det lite eller vad ska göra så tar det medicin. Annars ska du också fylla vi bara att kosttillskott och när fylla vi vad det oj häst ner krocken eller pulvern som det intaka. Vi pleier å si at det er øyelig avheppe om du bøyler graneten om til at du kan komme ut og skjute av det. Vi tar at det kan være noen evner som det ui her på som ikke standa og vøreløsningen. Og det her var det opplevet i Danmark og i Grønland at folk kommet og overfører at ui. Så du skal fylle vi selv til tøyn apert, jeg fylle vi hva det som du inntekst. Så vi pleier å si at et vanlig førskammet og ikke fornekva sånne kosttilskott. Høstbåskapen at fylla vi selv hva det man indikor. Ja. Jarvin Fallberg Hansen fra Antidop Førjar, takk for det. Gjør så vel.